Hei, dette Vidar Busk. Dette Pål Flåta. Jeg Steven Eccles. Vi kommer til et sted der hvor du bor, som du kan se her sånn. Og så da må du komme og se på vårt da. Komme og se på vårt? Ja. Komme og høre litt på vårt også, kanskje? Høre kanskje også? Høre. Høre på vårt. Hvis ikke så blir vi strenge. Ja. Det var ikke sånn. Ok, ha det da. Ja.